Eller god, god ettermiddag blir det egentlig. Jeg våkna, klokka var 8:30, våkna jeg første gangen. Men så hadde jeg migrene, så jeg snudde meg egentlig bare rundt og la meg til å sove igjen, og sov til klokka var 2. Nå er jeg mye bedre. Fortsatt litt sånn murring, som jeg kaller det, men sånn får jeg etter at jeg har hatt migrene. Så, sånn kommer det nok til å være resten av dagen, men jeg har i hvert fall ikke den vondten, da, som jeg kan kalle det. Så det er bra. Hørt fra mamma, jeg fikk melding av henne, hun kommer hjem fra ferie i morgen. Jeg gleder meg som en liten unge til å se henne, det skal bli så utrolig fint å se henne igjen. Hun nyter siste feriedagen, så det er veldig bra. Jeg er så glad for at hun har hatt det fint, for det fortjener hun så fælt. Å ha 2 uker med bare liksom nyting av stranda og sånne ting, for det elsker hun. Det er ikke helt min type ferie, men mamma elsker det, så det er bra. Jeg og Guro har lyst... Jeg ser ikke ut på håret. Jeg har ikke vært i dusjen enda. Jeg og Guro har lyst til å få filmet en Q&A sammen med mamma snart. Det har vi ikke gjort enda. Og vi synes det var så gøy å filme sammen med Helle, så vi har litt lyst til å ha en Q&A sammen med mamma også. Jeg vet at dere har hatt noen spørsmål til mamma sånn før, så vi tenkte at perfekt. Så vær så snill, begynn å legge igjen spørsmål, send oss spørsmål på Snapchat, Instagram, legg igjen i kommentarer, så samler vi opp spørsmål, og så fort vi har nok, så filmer vi en Q&A sammen med mamma, for det hadde vært så utrolig gøy. Jeg skal nå skru sammen han Lennart for Pia. Pia kjøpte seg jo den her på IKEA, den glemte vi faktisk å vise frem i hålet, eller innkjøpsvideoen. Men, jeg skal skru sammen han Lennart, han kommer fra andpakka, så da får jeg vel gjøre det da. Dagens middag blir shells and cheddar dinner. Det er bare sånn macaroni and cheese ting som jeg og Guro har kjøpt i Sverige som vi tenkte vi skulle prøve. Kjapt og enkelt. Så da må jeg bare følge bruksanvisningen. Hvordan går det med Lennart, Guro? Det går bra. Det er bare en av skruene har. Litt skruende og skruende. Det er sånne plugger som liksom døtter seg inn, og så liksom vier seg ut når du har døttet den gjennom hullet. Mm. Og den ene har gjort det allerede uten at jeg har døttet den inn i noen hull, så jeg vet ikke om jeg da får den inn i hullet. Ja. Så vi kan se. Nå som pastaen er ferdig kokt, så bare tar man av vannet og tilbake i kjelen. Og så skal jeg ha opp i 1/4 kopp med smør. Og 1/4 kopp med melk. Skal vi se om jeg klarer det her uten å søle. Vi bruker mandelmelk fra Alpro. Og så skal den røres inn den sausmiksen som fulgte med. Og da er det klart. Det ser jo litt spesielt ut, men det ser jo godt ut av det. Men den skal bli spennende. Så det her var da altså den pakka fra ShopRite. Den finnes i den utenlandshylla på matbutikken i Sverige. Vi har også kjøpt en til type, en annen type enn den her, som vi skal prøve en annen gang. Men det skal bli spennende å smake nå da. Nok en dag over. I morgen starter nok en arbeidsuke. Den uka som kommer nå er beyond travel, for å si det sånn. Det er ikke så veldig mye fritid mellom jobb og planer sammen med familie og sånne ting. Mamma kommer hjem i morgen, noe som vi gleder oss veldig til. Det skal bli veldig deilig å få igjen mamma. Gleder meg til å høre hvordan hun hadde det. Vi skal treffe pappa i morgen. Så nok en uke, nok av ting å gjøre, for å si det sånn. Vi må prøve å finne ut av dette stekeovn-greiet nå. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Ha en flott uke, og så snakkes vi. Dette.